Hjertelig velkommen tilbake til en ny video. Denne videoen her er i et samarbeid med EA Games, og de har sendt meg Sims 4, som jeg skal spille i dag. Jeg må ta opp den tyggelsen her, for jeg smatter jo som en liten gorilla. Altså, jeg er en veldig ivrig simspiller. Jeg er ikke noe god på noe spill, det må jeg veldig høyt og tydelig si, fordi jeg har ikke noe teknikk, det er ikke noen tanker bak det jeg gjør veldig ofte. Men Sims, det liksom fikk jeg sånn juletider da jeg var liten, og så bare lå jeg inne og spilte det hele jula. Det er kanskje en av de grunnene til at jeg ikke hadde et sosialt liv. Nei, men jeg hadde jo faktisk ikke noe sosialt liv når jeg fikk meg Sims, så når jeg forstod at Sims faktisk fantes. Så nå har jeg liksom klart å kompensere sosialt liv og Sims, og det synes jeg er ganske bra jobba, fordi du blir faktisk totally avhengig. Og i dag så tenkte jeg å skru på PC-en min her nede, og la dere bli med på en liten spillerunde. Og jeg synes jo det er dritgøy å se på andre spillet. Men jeg synes ikke det er gøy med sånn der skitespill, you know what I mean. Jeg synes bare det er gøy med litt sånn, rett og slett Sims, det er litt mer min dur, litt med min greie. Ok, det gøye med Sims er jo faktisk at man kan egendesigne og liksom egendefinere, er det det heter? Egendefinere, lage sine egne players. Så i dag, oh la la, det der er så ikke hva jeg ser ut som. I dag skal jeg lage meg selv. Nei, det der ligner ikke meg. Det her er kjempegøy. Det her er jo liksom selve kjernen av Sims. At man kan sitte her og velge hvordan man skal se ut, og ditt og data. Det synes jeg er dritgøy. Jeg vil tro jeg har litt mer gul undertone. Noe litt sånn som det. Kanskje? Ja, vi kjører løs. Så må vi ha hår. I dag har jeg litt sånn, jeg har ganske langt hår egentlig, men jeg pleier å sette det bort ganske ofte. Men vi går for en sånn kjedelig lang klipp, sånn som jeg har. Det er jo noe sånn som det. Og så er jeg jo ganske lys i håret. Cirka der. Vi tar det. Ok. Jeg har ikke noe, jo jeg har langt. Ok, her kommer alle langt. Jeg tror egentlig den fasongen var ganske grei, ja. Ja, ser bra ut. Ok, eyeliner, jeg går ikke med så kraftig ving. Det gjør jeg aldri. Så vi, nei, men den vingen var egentlig ganske fin. Hun hadde dreisen på cat eyeliner. Men er det bare jeg, eller forandrer? Åja, oh my god, this is your eyeliner, this is your eyes, this is your eyes changing right here. Det her er jo da mine øyne, jeg har litt sånn avlange øyne, ganske hula inn, ok. Tilbehør, jeg bruker øredobber, men det syns jo ikke bak det lange håret, så hvor necessary er egentlig det? Sminke, ok, vi går for en litt sånn naturlig look, det var ikke en naturlig look. Vi går for en litt sånn dusbrun, den var ikke dusbrun, den tar vi. Litt mørkere øynbryn synes jeg at du skal ha, lille senorita. Kan ta noe som det der. Men det var kanskje litt verd. Sånn. Jeg klarer ikke liksom å finne en mellomgreie her. Ja, det får gå. Litt lipglass. Så store lepper har jeg ikke. Det er alltid gøy å se da, fordi det er jo en drøm, men nei. Ja, sånn der. Vi må ha litt sminke på those lips as well. Skal vi se. Eyeliner. Det trenger vi. Det var faktisk ganske fint med eyeliner. Vi tar den eyelineren. Men hva er det de har gjort her liksom? Hva er det? Nei, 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 nei. Vi tar litt av katt, eyeliner. Litt av katt. Nei, vi tror vi driter i denne eyelineren. Vi kjører heller på med litt rouge i kina. Det er ganske koselig. Også må hun ha litt leppstift. Og jeg vil at hun skal ha litt knæsj leppstift. Jeg synes den fargen der var ganske fin. Ellers var den der. Vi tar den. Vi tar den. Ok, nå går vi videre på klær. Hun skal ikke ha den gryfulle tribal-tatueringen der i hvert fall. Så den bytter vi ut. Kroppen, her da kan vi bare ta musklene ned på 0, og så kan vi ta litt rundere i hoftene her, der, mer der, det er kanskje litt der, sånn cirka der, fikk jeg litt mail, ok, skal vi se, ja, nå skal vi velge klær, det her er gøy, men jeg skal ikke gå opp noen stil, jeg skal velge kjær, topper, ok, sånn hverdagslig, så kan vi egentlig ha, den der var litt fin, den blir litt sånn edgy, litt sånn nyskapende. Den hvite der, den likte jeg. Og de buksene der var egentlig også ganske fine, altså. Det skal hun ha. Den stilen var på plass. Nei. Jeg synes også de buksene der var litt, de var satt liksom bare litt løst. Det var noe der som ikke var så sprekt. Men altså, bukser, kanskje, det var ikke så veldig mye annet fin. Hvite bukser, kanskje. Det var kanskje litt, nei, jeg synes de var kule. Jeg synes også skoene var greie. Så da går vi videre til formelt. Og herre Medusa, du må jo ha på den kjolejenta med. Formelt, nei, ikke noe formelt. Ok, formelt er faktisk litt mer sånn, det er litt mer sånn sett, det er liksom litt mest en litt sånn dress, tenker jeg. Så jeg føler at vi skal gå for noe sånn som det der. Men du må jo få på deg litt av trusjenta med. Så tenker jeg et svart skjørt til det. Det er sånn standard kvinne.
sporty, der har vi outfitten på. Det kommer jeg sikkert ikke å bruke så mye, så det kan godt være som det er. Så går vi i trusa. Vi tar oss den friheten. Vi går i trusa når vi skal sove. Det gjør i hvert fall alltid jeg. Sånn. Hvordan fjerner jeg den tribalen der? Herregud. Så festantrekk, der bomma du jo litt grann, jenta mi. Vi skal ikke gå i den kjolen der, nei. Den kjolen her synes jeg var fin. Den kan du ha i svart. Er det røde sko? Are those shoes red? Ok, sånn. Jeg er ikke så god på stil. Badetøy. For en skitfin badedrakt. Den var faktisk skikkelig fin. Men nå merker jeg at jeg sliter med å fjerne tatoveringen. Ok, der ja. Sånn, jeg må bare forsikre meg at jeg ikke har noe. Hva gjorde jeg nå? Kan man dra sånn? Ok, nå må jeg bare forsikre meg om at alt er bra bak her også. Ok, alt er bra bak her. Yes, nå går vi over til den beste delen, og det er å velge trekk. Ok, hun er glad i mat. Det er jo meg. Level 1. Mesterkokk? Nei. Jo da, vi kan ta mesterkokk. Så går vi videre. Ikke selvsikker og ikke bråsint. Matelsker, of course. Jeg er barnslig, det er jeg også, ja. Og jeg er veldig klønete. Ja, det var jo noen gode kvaliteter. Heisan, jeg heter, let me see, Hanna Balla, store bokstav. Sånn, Balla, husholdning. Her flytter vi inn. Tusenfryd hit, da. Vi kan akkurat si det ligner på noe tusenfryd, men altså, ja. Møblert, vi kan jo ha det møblert, og så kan jeg heller bytte ut møbler, fordi siste gang jeg lagde Sims på Sims 3, så husker jeg at jeg kjøpte et umøblert hus, og så skulle jeg sette inn alle møblene, og så ble det bare helt feil, for jeg trodde at rommet, soverommet var badet, og masse sånt der, så vi må ha litt hjelp her. Og nå er det jo sånn at Sims har jo en kode, en litt av cheat code som jeg da har fått tak i, og den har jeg brukt siden jeg hadde Sims på PlayStation en gang i tida, så da trykker du på peel up, control og C, og så skriver du mother load til du bare ikke klarer å skrive det mer. Hvorfor kopierer jeg ikke og bare skriver inn hva jeg gjør? Ikke sant? For da blir du masse millionær. Casher inn. Rosebud prestasjon. 1 million similoner i samme husstand. Hun ligger og sover. Jeg er veldig sulten. Ok, men jeg vet... Oi, ukomfortabel. Ja, nei, det kan gå til å være veldig sulten, men jeg synes det er litt tid for... Hun tar seg mat selv, ja, kan du se. Jeg synes det er tid for å møte mennesker, for det er det jeg synes er gøy. Og så vil jeg gjerne, enten så vil jeg ha meg en bestevenninne, eller så vil jeg ha meg en kjæreste. Bestevenninne eller kjæreste i kveld, det hadde vært veldig gøy. Han der, så fort jeg ser en mann, så er det bare sånn, hei. Want to flirt? Ja, men stopp da. Kom igjen da. Og det er alltid mitt største problem. Introduksjon. Kjapp deg. Åh, han stoppet. This means a friend for me. Kan du stoppe å snakke? Hun går jo ut i, herregud, hun går ut i undertøyet. Hva er det du gjør? Jeg kan til og med se litt av rumpesprekk bak her, hvis jeg ser om hun har gått inn. Not my type. Sladre. Han er jo ond. Hva skal jeg skremme han? Kanskje vi skal bli... Jeg vil være litt sånn flørtete. Skal vi se om han biter på den? Oi, han vil ikke flørte meg. Ok. Kommer det en gutt der? Kanskje de skal bytte? De bytter. Bye, bitch. Kan de gamle få barn? Det er jo litt teit, men... Nei, der kommer jo en kjekkass. Der kommer en kjekkass. Nei. Ikke gå. Don't you walk. Jeg vet om han hadde vært. Det var ikke så ding. Er han politi? Nei. Hva? Skjer med henne der i joggedressen og solbrillene som jogger forbi og frem og tilbake alt? Nå har hun gått frem og tilbake her et par ganger, vil jeg si. Men nå må jeg så få på noe klær for en introduksjon. Men nå må jeg bare... Nå flytter jeg meg over til romantikk, for det her er den beste. Og så bare trykker jeg på flørt. Så bare ser jeg. Har jeg sjans? Har jeg sjans? Nei. Who do you think you are stealing my man on my veranda? Jeg burde finne meg en jobb. Jeg burde bli et stødig menneske. Really, I should. Men jeg er litt usikker på hva jeg vil bli. For det er jo veldig gøy å være sånn hemmelig agent, idrettsutøver, kriminell. Men
Teknoguru, hva med det? Kulinarisk, hva er det man får godt betalt for her? Nå stoppet kameraet mitt, jeg beklager det, jeg vet ikke hvorfor de gjorde det, men det stopper når jeg har gått over en viss tid. Beklager, I'm back here. Ok, hun har fått seg jobb, det sosiale sammenholdet er ferdig, og hun driver og surfer litt på nettet. Det er litt grått her hjemme. Det siste jeg skal gjøre i dag er ikke å dra på pub, men det er faktisk å fikse opp litt hjemme. Vi skal få det litt fint hjemme, det trengs. Så vi kan starte med å designe rommet, det synes jeg er helt bedrøvelig. Så vi kan starte med et litt fint gulv, egentlig. Vi tar og lager et lyst gulv. Så legger vi den... Det heter ikke tapet. Det heter... Jeg vet ikke. Så maler vi veggene. Ok, så må vi få opp veggene. De skal være... Ok, alt i dette huset skal være rosa. Det er litt gøy å gå litt originalt. All the walls be pink, you know. That's my home. That's my future home. 100%. Alle andre som spiller Sims er sånn, jeg skal bygge det fint. Oi, nei, det er jo mye gøyere å kjøre helt løs og bare gjøre det grusomt. For dette, det er jo hele poenget med Sims. Så jeg bare køler på litt rosa her og der. Still going strong. Ok, badet, det kan faktisk være blått. Det kan få være blått. Sånn, jeg er veldig nøye med at det skal være veldig lyst. Så vi må få opp masse lys. Lys som henger fra taket, altså. Det er ingen som kan se på meg spille Sims. Vi har ikke noe system. Det er ingen som synes jeg er egnet for det her. Men selv så synes jeg det her, jeg synes jeg er flink. I dag så skal jeg designe soverommet, og så designer jeg resten av rommet en annen gang. Fordi jeg kan ikke sitte her og spille Sims i typ en time, because I have things to do. Men den senga skal selvfølgelig være rosa, of course. Den skal ikke stå et hakk ut for veggen, da får jeg tvangstanker. Den skal stå der. Nei. Der. Og så må vi ha en rosa lampe selvfølgelig, vi må ha et stort speil. Det er jo på sin plass. Et langt speil. Det skal jo så klart være rosa. Så skal hun få litt fancy ass commode. Hvordan trenger den der? Kommode for barn. Den passer jo gløden inn på dette rommet. Og så trenger vi et bilde. Da trenger vi et dinosaurbilde. Det kan få henge... Det kan få henge her. Nei, det gir ikke. Der. Nei. Der. Ok, jeg er for så vidt ferdig for i dag. Jeg... I neste episode så kommer jeg til å sosialisere meg litt mer. Jeg kommer til å ta min første dag på jobb. Og forhåpentligvis få meg kjæreste. Så jeg håper dere likte dagens lille episode. Og min første episode her med Hanna spiller Sims. Jeg håper dere synes det var gøy. Det synes i hvert fall jeg. Og dersom dere likte videoen, må dere huske å gi den en tommel opp. Og så sees vi veldig, veldig snart igjen.